det är din sak. Run the boom it ain't love. At vi var, selv om vi ikke hadde spilt sammen på 4 år, synes jeg vi var blitt bedre. Jeg vet ikke om det man har blitt eldre og fått bedre musikkforståelse. Men jeg tenkte også at la oss nå bli ferdig med de konsertene I sommer og komme igjen med nye låter. Det det jeg gleder meg til. Are you ready for some darkness? Come on, come on.
vi, folkens. In the fucking bus. You're a little late, I'm sorry. Yeah, it's okay. Dressing room is here. Time for you.
Riffage. Number one. Hva for noe? Ta Scandinavian leather. Scandinavian denim sent down from heaven. Synge litt på det utverset nå. Vi skal få klikktrakk til det her. Ja, gjør det, jo. Avslutningen litt brutal, ja. At det da trenger, hvis det så presist arrangement, så kanskje ikke trenger så mye sånn grising. I'm on the run, come on and give me some, come on and give me some. Det det at han retarderer på en måte det siste ordet. I'm on the run, come on and give me some. Stare at the wall, waiting for imaginary telephone call. Waiting for imaginary waiting for imaginary telephone calls. You want some fun? Come on and give me some. Come on and give me some. Yeah! And now the fun begins. Fool, Paul Budger, you a fool. Hæ? Kjeften på deg. I'm on the run, come on and give me some. Er det Follow the Green?
Holy, the one take wonder. You want some fun? So give me all your money. I'm on the run. Come on and give me some. Allez à la guillotine, mon revol est la plus sanguine. Non, il faut nos coups d'éteint, baiser le monde, saboteur savant. Oh, oh, oh. Kan ikke du ta det og bare synge refrenget for meg? Ta meg. Det mye finere inngang. Og det kule melodien du hadde på andre linja nå. Du kan bare komme inn med meg. Hva hører du? Jeg synes det var dritt med. Kan jeg ta en til da? Ja. Tar en til for... Siden du var sjabatt i går. Hæ? Du går for høyt opp på tamed. Remain. Untamed! Der har du.
remain undone. Ta, so you can try. Fin, da. Ja, bra pitch, hva? Kul, den har litt sånn first take vildskap i seg. Man kan bare skru opp den volumfaderen når man sitter og mikser låtene våre, og så skru opp den stripa med solo-gitaren på, og da kommer man til et visst punkt, og da treffer og da skjer et eller annet kjemisk, altså man blir blind faktisk et par sekunder når man sitter og hører på det, for det så veldig briljant, så man blir, blir blind. Ja, gjør det. På grunn av liksom
åra som har gått og den utrolige interessen da, som har dukket opp for bandet, så har vi kanskje blitt mer bevisst våre egne kvaliteter. Og det har gjort at det nye låtmaterialet i mine ører mye mer fokusert enn det vi har gjort før. Det vi tar større sjanser. Det råere. Det er mer gutsy, rett og slett. Jævlig beinharde punklåter, samtidig som den store rocken som var på Dudes, da, blir tatt enda et steg videre. Jeg skriver låter, så nynner jeg det inn på diktafon på mobilen, så her kan man høre deler av introen til nye platen vår. Mobilteknologi, det slutter aldri å fascinere. Sånn er det. Sånn har den toppplaten blitt til. Ja, mye av det var jo det. Ja, gå og nynne. Så hvis man ser noen som går og nynner inn i mobil, så synes jeg det godt på gata. Så synes jeg godt man kan ha litt respekt, for da er vedkommende faktisk komponist. Ikke sinnssyk nødvendigvis, da. Jeg tar dem sånn med knestående med bekjent.
Där kommer den. Är du klar? Vi tar ett extra mål. Åh, fy fan. Det är ont i brystkorten. Han bara råkar upp under den.